Dette er et svar på brevet ditt om boken. Første gangen du kom inn i andre klasse sammen med den hovne barnepiken din, da så du ut som en tapt prinsesse. Toralf Maurstad leser kjærlighetsbrev til Kari Simonsen på Oslo Nye Teater. Stykket Kjærlighetsbrev handler om en sterk og svunnen romanse som aldri fikk blomstre ordentlig opp. Maurstad har i løpet av et langt liv hatt mange romanser. Han er nå inne i sitt tredje ekteskap og synes ikke han kan svare på hvem som er hans største kjærlighet. Alt for enkelt spørsmål. Man opplever kjærlighet på forskjellige måter. Og de kan være den største kjærligheten på forskjellige måter, på forskjellige faser i livet. Man kan ikke svare på det. Jeg har vært heldig og brukt kjærlighetslivet mitt med flere. Og jeg kan ikke gradere det. Det er helt umulig. Vil du se på deg selv som en romantiker? Både ja og nei. Jeg tror jeg er nok så heldig med å være født med en som klarer å ta vare på holdt på å si gleden i livet. Og er nok så flink til å glemme det som ikke var så moro, eller tragedie. Jeg har hatt like mange tragedier for så vidt som mange andre, men jeg går liksom ikke å bære på det. Det er mange som kanskje ikke har noe følelsesliv, hvis de må bruke sorgen og hat og alt dette for å oppleve noe. Og går og bære på dette. Du kan jo hate en mann som har gått fra deg, eller en kone som har gått fra deg, måneder og år etterpå, og påvirke barna og så videre. Men det er jo veldig synd, for man har jo brukt, hvis man kommer i den situasjonen at et ekteskap oppløses, så er det jo på en måte, det er jo ikke fiasko, men det er jo slutt. Men man har jo brukt kjærlighetsevnen inn på topp til de andre menneskene. Det ville være idiotisk egentlig å ødelegge alt det gode man har følt og opplevd for et annet menneske. I stedet for å si sorry at det ikke gikk. Så mange verdifulle egenskaper som det mennesket hadde, og som jeg tror jeg har, at vi ikke fikk sorry. Men livet går videre. Og da på en måte blir man kvitt de negative energiene inni seg og ta vare på de positive. Og jeg har en slags følelse av at livet fornyer seg stadig. Kan du bruke det på scenen da, disse følelsene? Det kan man bruke. Men man må jo bruke det negative også. Det kan hende at selv om du bare har lite igjen, skal du spille Shylock som for eksempel vil skjære fleske ut av og kjøtt ut av noen for å få hevn eller hat og sånt noe, så kan du ikke lage et hat som er utenpå. Du må jo bruke det du har av hat i deg, og selv om det er bare så lite, så må du blåse opp det hatet til å fylle deg, og så ta vekk alt det gode og alt toleranse. Må du ta vekk det, og så fylle deg med det for å fylle rollen. Eller med kjærlighet, fylle rollen med kjærlighet. Eller melankoli, som skal være dominerende i figurene, så man må alltid spille på seg selv. Og det er derfor jeg kommer til å forsøke å si at man har levd så mange liv.